Hei! Kom! Kom til politistasjonen for en gang! Husker du noe av det som skjedde i går? Jeg husker ikke så mye, men jeg husker at... Så etter festen da, alt helt blankt. Jeg husker ikke noe. Vel, vi har fått noen rapporter om en stjålet veske og en slåsskamp like i nærheten av der du befant deg i går. Vittnene er hentet inn og kommer snart for å sjekke om det er deg. Ja, kriminalbetjent Hansen her. Ja, flott. Ok. Nå er vittnene her om noen minutter. Ok. Hva var det som egentlig skjedde i går? Det som skjedde var at jeg var på vei hjem fra en venninne. Og så... Hei, du! Hva var det du opplevde denne kvelden? Helt ærlig, bror. Det som skjedde var at... Abdullah, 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 Abdullah.